Gir etterkopp som klatret på min hatt. Denne kua, den er store. Kurs i går opplevde jeg, og jeg vet alle mine kollegaer, for vi var jo personale for to avdelinger. Veldig, veldig inspirerende. Det var kjempekjekt. Det var veldig gøy å få høre på alt, alle resultat og erfaringer dere hadde. Og så var det gøy å få prøve det ut litt. Det var ingenting som var tungt eller vanskelig å forstå. Og jeg likte veldig godt at det var så praktisk lagt opp. Det synes jeg var fint. Ja, ja. Og så hørte vi Priselia. For vi er jo nærmere i relasjon med foreldre i en barnehage enn på skole. Og denne bravolegen har jo lagt opp til dette samarbeidet. Der foreldrene også får konkrete oppgaver hjemme, som samsvarer med det vi holder på med her. Så det tenker jeg er helt supert. Og lettere for oss å gjennomføre det da. Nummer 1, det er ukeplan. I barnehagen vil den henge i gangen. Og ta gjerne bilde av den, ta med hjem, og oversett ordet her og bruk på morsmålet. De blir ikke tatt ut sånn som vi ofte har tenkt før. At vi tar de ut i en språkgruppe. Vi har jo før også hatt med andre norske som er på en måte støttende i denne gruppa. Men vi har aldri hatt det som en felles ting for hele avdelingen. Så det skal bli spennende å se. Jeg tror nå på at det blir bra, for da blir det jo en del av... Altså, det er jo veldig integrerende. Men mitt problem er at jeg har suttet på denne kunnskapen, men har ikke hatt tid til å lage til nummer 3. Og derfor har jeg ikke kunnet brukt den kunnskapen så nyttig. Så jeg gleder meg jo veldig til Bravo, fordi at der er det ferdig klargjort. Og så kan jeg bruke det som jeg allerede vet kan funke. Altså, hvorfor ikke alle her? Alle må jo få med seg dette.